Se hva som faktisk skjedde. Sett kamera på P3. For her er Ukas runde med XLTV. Det er en ufinnblanding, en fjæsekamera som skikkelig midt på tre. Det er XLTV. Da setter vi i gang med kult og glede, innspillende, underholdende, ekstremende show. Sinne, bli med XLTV. Velkommen til Warner Music. Ja, hei, god dag, jeg heter Espen Thoresen. Hei. Hei, jeg undrer bare, finnes det noen A&R-ansvarlig der nå? Ja, vi skal se om Mathias Vaktmeister finnes på plats et øyeblikk. Takk. Mathias? Hei, Mathias Vaktmeister. Jeg heter Espen Thoresen. Jeg ringer for å høre om du kunne være interessert ofte å høre og lyssna på musiken min. Ja, du får gärna skicka mig en liten demokassett eller någonting, absolut. Ja, för jag har ett projekt som bor flera kända svenska artister är involverat, bland annat både Björn Skifs och Harpo. Okej. Okay. Och så jag lurte kanske om det kunde kanske vara något för Warner. Ja, om det är bra och kanske. Jag måste nog säga att om det är musik, det kanske låter dumt, men jag menar med tanke på vår inriktning, så att om det är musik som är intressant för dem, så är det inte musik som är intressant för oss. Ja, nej, alltså nu har inte jag frågat dem och jag vet inte om de är intresserade i den musiken, men okay. Men du får väldigt gärna skicka mig en demo, men det låter lite konstigt när du säger att. Men har du en telefonsvarare där då? En telefonsvarare? Ja. Ja, visst är det. Kunde du bara sätta på den så spelar jag rätt in, för jag sitter med gitarren på fanget akkurat nu, ja. Okej, okay, ja, men gör det. Ja. Ja. Bara se, kommer det ett pip då eller? Nej, du måste ringa upp igen tyvärr. Ok, Mathias Vaktmeister, jeg ringer opp igjen med en gang da. Ja, bra. Hei. Hei. Tinstad her med Head, og vi skal til en ny spalte som, eller vi kan si en gjenoppfrisking, vi har så vidt forsøkt det tidligere, men det dreier seg altså om å gå ut på byen, altså dette tilfellet av hovedstaden, og presentere for folk at nå skal for eksempel, som i dette tilfellet, Oksefontenen på Torshov, en pen liten vannfontene. Nå skal den selges fordi at byrådet trenger penger. Noe som vanligvis som provoserer folk, ikke sant? Og Atle Antonsen står frem som politiker fra byrådet. Johan Golden er reporter fra NRK, og de som snakker er altså vanlige folk på gaten. Oksefontene i Oslo skal bli solgt. Står her sammen med en som bor her. Hva har du å si til det? Hva jeg har å si til det, kan jeg bli målløs, men jeg har jo masse å si til sånne ting overhovedet, at de tar bort gamle kulturgreier for oss her, og skal selge til Bergen by. Hvorfor skal de ha den? Det kan spørsmålet kan vi stille rett til deg, Antonsen, fra byrådet. Dette er jo blant annet et ledd i å finansiere årtusenskiftet fyrverkeriet. Det skal sendes opp fyrverkeriet for 100 millioner kroner. Vi har ikke budsjett til dette i utgangspunktet. Og ser oss tvunget til å selge unna en del ting som vi ikke har bruk for, rett og slett. Og dette er jo en status som har stått der så lenge nå, at de aller fleste har jo sett den lenge nok, og kommer til å huske også hvordan den nå er, så det skulle ikke by på noen store problemer. Nei. I tillegg så er den selvfølgelig til hinder for trafikken som er her. Ja. LED-bussene må jo ned i 20 km i timen i 50-sonen her. Dette må være en vits. Det kan ikke være sant at det skal gå opp i fyrverkeri. Dette som vi er glad i byen vår her. Ja, det er blant annet. Altså, du kommer til å være veldig glad i det fyrverkeriet også. Det kan jeg love deg, for dette er jo. Det skal jeg fortelle deg, at fyrverkeri er jeg overhodet ikke glad i, for det er forurensning for det første, og for det andre så. Er dere ikke lydhøre for kritikk fra publikum på byrådet? Jo, det er klart at man må jo alltid ta til etterretning det man får høre fra fotfolket, men sånn som dette her er jo allerede vedtatt skal bort, og den blir jo. Det er vedtatt overhodet på oss, så det er ikke noe mer å snakke om, det er det du mener. Ja, men hva. Nei, nå får dere bremse litt grann hva dere gjør, for dette synes jeg er for oss på Torshov veldig viktig å beholde denne her, og dere kan ikke sende dette opp i et fyrverkeri en gang, og så har vi ikke denne fontenen mer. Hva skal vi med den fontenen her? Hva skal vi med den? Det er vits det du står og spør om nå. Enten må du være dum, eller så må du
Ellers så er du så freidig så det ikke går an. Du på en måte er litt sånn fremmedgjort overfor politikerne i byen. Ja, fremmedgjort. Det her er diktatur, rett og slett. Sterke ord, Antonsen. Ja da, ja, det er jo selvfølgelig ikke et diktatur. Vi er jo, det er jo folkevalgte mennesker. Vi kan komme og spørre hva vi syns etterpå. Ja, det er jo folkevalgte mennesker som har tatt avgjørelsen på dette her, så det er jo ingen tvil om at vedtakene er jo rettskaffende. Ja, da, det er ofte det et diktatur også, at de på en eller annen måte er valgt. Er ikke det kul å tro her i hele tatt? Jo. Takk skal dere ha. Som du hører, det er temperatur på Torshov i hvert fall. Det er sikkert ikke det siste vi hører fra denne saken. XL. Velkommen til Warner Music. Ja, hei. Kan du sette meg over til Mathias Wachtmeister? Ja, et øyeblikk. Takk. Hello, this is Mathias. Please leave a message and I'll call back. Faen. Mathias, kan du spole tilbake kassetten? Faen. Løft av luren, Mathias. Mathias. Mathias! Løft deg på luren da, Mathias! Jeg vet du er der! Mathias! Faen! Jeg vet du lyssnar, jeg tar deg jobb med deg! Løft deg på luren da! Jævla skitgubbe! Ok, det var trang fødsel med manisk og... Kristoffer, er plata på? Ja, nå er det veldig varmt her. Det ryker han. Det gjør det? Jep. Ok, da kom jeg ned. Det er bra. Og så... Ja, Mathias. Det som vi sa da, det vi skal gjøre er å gjøre det samme som Ingrid Espelid. Hva vi gjør på gang, det skal vi gjøre og prøve å holde følge. For at Ingrid Espelid er en rutinert kjøkkensjef. Det er den gamle kjenningen. Den bruker ikke det. Så er det på nynorsk, grå fjernsynskjøkkenet. Ja. Så er det. Ja, der er pølsene. Det er pølsene. Det er klart. Jeg tar ut av posen, det kan jeg gjøre. Jeg gjør det. Ja, nå blir det en slags aksjon her. Hva gjør han? Vi står og skjærer opp poteter! Skjær poteter med en gang! Pølseprat i dag. For pølser, det er noe en ting vi gjerne griper til når vi skal ha noe lett. Ja, skjære poteter! Skjære poteter. Bare fortsett med det. Ja. Og en må vel bare kjære. Det kommer det samme lyden, hører du det? Ja. Og... Poteter her. Men det kan bli litt fett og litt dyrt. Tenkte vi skulle lage noen retter der pølsen var en av ingrediensene. Ja. Det var en bonde i hånda. Pølser på potetseng. Her har jeg lagt skrevet. Og hun har lagt allerede, hun! I hva da? I en bil, den formen! Bare helt oppi. Og så drysser jeg på litt løk. Vi drysser på løk, skjær av løket! Stor løk, etter som vi vil. Finhakke. Skjær av løket, da. Skal vi ha finhakka, var det? Finhakka, finhakka, løk, finhakka. Vi har ikke tid til å... Vent, hysj! Nå kan det vel tenkes at det er en liten sånn... En liten ostebit i kjøleskapet som... Ja, der! Ja, der! Og den kan godt rives. Rivgjerne her. Så skår vi denne retten. Ok, rivgjerne der. Ta løken over potetene! Her over potetene! Så var det salt. Hæ? Ja. Salt på her! Stor saltklokk der for å fiske opp igjen. Halvannen teskje. Halvannen teskje! Passer opp i lunde. Det blir en rette som en liter salt. Og tåler det. Og et bør lite pepper. Bør lite pepp! Så står det veldig i oppskriften. Og så skal det på... Vi kunne ha brukt buljong. Melk? Altså bakt med buljongterne. Melk? Jeg har ikke melk, jeg. Fløte, det blir... Fløte, jeg har ikke fløte. Jeg har krem. Jeg har krem. Krem, ja, vi tar på kremen. Fløte og mjølk. Her har jeg en blanding av 20% fløte og mjølk. Det skal nesten stå kant i kant med potetskiver. Kant i kant med potetskiver. Vi kan jo heller slå oss det på litt grann senere. Vær klar for pølsa. Hvis det blir tørt. Og så dette... Det er aluminiumsfolie, da. Har du det, da? Nei. Nå tar det ganske lang tid
for nå. Poteter å bli stekte selv om de er skåringsskiver. Så vi må nok rekne en... Hun putter den i ovnen, ja, hun er jo ovn! Vi har stekeplater vi nå. Ved 200 grader. Ok, ok, men her må vi prøve å se. Vi kan sette den oppå, selvfølgelig, altså, så bare setter den sånn oppå. Hvis du tar den opp ned, da, da kan du ta den tett igjen rundt, for da blir det stekke om... Hvis du snur den? Snur, snur. Ja, gjør det, da er du som er sjef. Det skal på når poteter har stått sånn, ja. Ta bort det som er under, da. Sånn, putte det under. Ja, ta det under. Ja, nå bare setter vi da den der opp ned opp på plata. Hvor lenge skal jeg stå? Hæ? 40 minutter, da, sa jeg det. Nå får vi se hvor lest den. Å ja, den har nok... Ja, nå har hun tatt den av igjen, alt hun! Er det ferdig? Ja, da er det ferdig. Da går vi så... Ta den av igjen, da. Au, den er varm. Da er det ferdig her, da. Det ser jo lekt ut. Det ser jo... Det er jo helt... Akkurat helt likt det. Det er ikke så godt å se på skjønnen. Helt likt! Nei, nå kommer pølsene, ja. Pølsene, ja! Pølsene! Veldig fint. Den som har god tid, den kan jo... Liksom den der... Hva gjør jeg med dem, det? Vi ligger oppå. Voldsomt fint i mønster, men det tar vi ikke tid til. Men jeg ser ikke skjermen! Eller? Jeg ser ikke skjermen, ikke! 100 gram av andre. Ja, ja. Ja, det ligner. Det ligner jo. Det ligner, men det ligner. Ja, jeg tenker vi sier det slik. Det ser i grunn ikke ut til å være så verst med pølser på. Og vil vi ha en liten fargeklart? Gulrot! Gulrot! For ikke drive gulrot. Gulrot! Så blir den litt grann kokt da. Hvorfor er det kokt? Kokt! Jeg har fått stått 10 minutter til i ovnen. 10 minutter til? 10 minutter til i ovnen, da. Bare legg den oppå igjen, da. Gjør noe, da. Velkommen, Kari Jakkesson. Takk. Det er hyggelig. Yeah. Ja. Du har gledet mange med ditt glade ansikt på TV 2. Jeg håper det. Ja. Mm. Og jeg er en av dine største fans. Ok. Ja, selv om jeg er sjelden at det er da. Ja, nemlig spørsmålet er du med og trener? Det er det store spørsmålet. Ja, nei, jeg spiller squash. Ok. Men du er ikke med på morgentrimmen? Nei, altså, jeg ser jo på deg noen ganger da. Ok. Men det er liksom ikke helt innenfor livsrytmen min å begynne å slenge med armer og bein så tidlig på dagen, nei. Ta med deg reprisen da, vet du. Ja, men altså, du kan ikke, du sitter vel ikke her og påstår at du er på direkten når du er på det trimme-tv? Det er det bare en person som kan svare på. Det er Kari Jakkesson? Ja. Nei, det er litt forskjellig. Nesten alltid. Når jeg er ute og reiser, vet du, så vi må ha litt om backup-system. Åha, ja. Mm. Så du har vært på direkten der også, ja? Det har hendt. Er det sant, Osman? Hva da? Det er sønn til Kari Jakkesson, sier jeg. At mamma er på direkten, og hun er på fjernsyn på morgenen. Jeg skjønner ikke hva du prater om. Ja, men at det er tatt på kassett først. Hva? Nei, Osman er 7 år. Hør her, da! Du får høre hva jeg prøver å forklare deg, da! Hva da? Jeg er mora di på TV akkurat samtidig som jeg er på TV, eller sitter jeg hjemme hos deg i sofaen når hun er på TV? Hun sitter hjemme hos meg i sofaen. Ja, hun gjør det! Eller, ikke akkurat på sofaen, men på gulvet, da. Ja, akkurat, ja! Liggende på gulvet! I et hav av poteter, kanskje? Ja, men det var fint du tok på deg, sønnen din. Hva er det du sa for noe? Nå liker jeg med Sandys. Sandys? Hvis du vet hva det er. Hva er det sandys? Det er sånn smørbrød. Aha. Hva jeg nå skal kalle det. Sandwich? Nei, sandwich. Sandys! Nei, men det heter ikke Sandys. Jo, det heter det. Nei. Du, men det er ikke selve sandys. Din lille dust! Det heter sandwich. Hva er det du babler om? Hold kjeften din, la oss snakke med mora di! Men altså, når du er ute på byen og morer deg, som det heter på pent, da, nå skal jeg være... Ja, hvis du skjønner hva jeg mener med mor... Ja, kommer folk bort til deg og sier, nei, men at Kari Jakkesson, altså, dette her, nå får du gå hjem. Dette her passer ikke deg. Nei, ja, eller det er en del, ja, det er en del som sier, jøss, er du her, liksom? Som ja. Er overrasket over det. Ja. Det er det. Hvor er du skal, Osman? Men du skjønner, når jeg sier more deg til moren din, skjønner du hva jeg snakker om da? Ja. Hva er det for noe? Ja, det er morsomt. Ja, ja, det er riktig. Ja. Ja. Men er det plaget at folk kommer og vifter med pekefingeren til det når du er ute? Nei.
Ikke? Nei, det er bare koselig. Når er det du må stå opp da, hvis du ikke skal ligge på gulvet foran TV-en og se på deg selv? Når er... Ja, det er veldig heldig da, fordi at TV2s studio ligger på Karl Johan, og jeg bor midt i Vika, så det er 4 minutter å sykle. Så jeg kan i grunnen stå opp en halvtime før jeg skal være på lufta, og bare få litt smink og sånn. Vi kanskje kan gjøre det her en gang da, Kari? Ja, ja. Kanskje det. Neste gang vi ringer. Sånn i mikrofonen. Nå skal du bare holde på deg. Altså, det er jeg som bestemmer. Og dette her er laget papirfly av papir. Dette her er holding til. Dette her er kringkasting i sine ark, det. Sånn. Nå skal du betale pengene før det går. Nei, jeg fikk det, ja. Nei, du gjorde ikke det. Ja, men Kari, takk for at du kom. Du, det var bare hyggelig. Nå tar vi han lille drittungen din, og så... Åh, han er så deilig. Du er en liten krek! Hold kjeft! Nå er klokka det, den er, nå setter vi i gang. Ja, nå setter vi i gang, nå setter vi i gang. Og vi gjør det som vi ofte vil ha, vi synger en liten sang. I gang med en liten sang. Og gutta sitter her nå, de hermer etter meg. Ja, gutta sitter her og hermer etter meg. Det er litt irriterende å høre på det nå. Irriterende å høre på. Nei, slutt da gutter, dette er ikke moro lenger nå. Nei, slutt da gutter, nå er ikke moro lenger nå. Jeg tror jeg skulle sunget denne sangen selv. Ja, dette er Excel. Hei. Nå tester Excel-verktøy. Sonic med Talking All That Jazz, en helt ordentlig låt, men vi må ta den, vi skal rekke en del ting før Dagsnytt. Det gjelder nemlig da testing av verktøy. Hva? Der ja! Espen! Ja, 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 ja. Ut av vinduet! Der, ja. Du, jeg har med sånn der slipemaskin, vet du. Ja, ja. Eller Hassa har det. Ja, ja. Du hente den. Ja, ja. Slipemaskin. Ja, se på den sliperen, da. Her, ja. Det ofte dreier seg om, da, det er altså å sette kjente verktøy inn i en ny kontekst. Denne gangen altså, er det en såkalt exciter-sliper. Det er en slipemaskin med en roterende slipeflate som er på unnsiden. Mellom den slipeflata som roterer og selve slipedrillen, så er det da en litt mellomrom. Inne der går jeg under for å feste en hyssing, ja. Slik at vi mener at drillen faktisk kan brukes i dette tilfellet. Som for eksempel, Atle? Som for eksempel vareheis. Eller matheis. Ja, eller matheis. Ja. Så da hadde det passet veldig bra hvis du svarer ja på det første spørsmålet mitt nå. Ja. Espen? Ja. Er du sulten? Ja. Er du sulten, Jan? Ja, jeg er sulten. Passa bra. Du, kom ut i vinduet, du. Ja, jeg bare skal sette i. Ja, nå skal jeg bare... Er du klar? Er du klar, eller? Ja. Ok, nå kommer hyssingen. Det er livgivendekasting. Ja. Fra speideren. Ser du? Ok, jeg har den, Første forsøk. Ja. Ja, da. Der, altså, da tar jeg og knytter en fast på... På innerst der. Ja. Dobbel halvstikk. Og fortell hva vi har i den andre enden, da. I den andre enden har vi kjøttkaker med poteter og ertestuing. Ja, ikke så varmt lenger, men godt. Også har vi da en liten potent som jeg har funnet på selv, som er da to kleshengere, som da på en måte er hekta sammen, så de fungerer som vareheis. Ja, ja. Et kryss, sånn som i krokkert, vet du. Det er altså 5 meter tau, slipmaskin fra andre etasje, mat i første. Vær så god på skyen, da! Der kommer den! Ja, jeg er veldig fornøyd. Ja, jeg er veldig fornøyd. Vi skal over til et lite, morsomt lite eksperiment, for her kommer vi først Gunnhild inn. Hei Gunnhild, hyggelig. Gunnhild Dahlberg er altså vår faste medarbeider som har utmerket seg som en god nidviseskribent, kan jeg nesten få lov til å si. Tusen takk. Ja. Det var hyggelig. Sangstemmen da? Den er helhjertet. Mm. Vil jeg kunne klart si at den er helhjertet, ja. Ja. Men du har en bakgrunnshistorie når det gjelder da karaoke som du kan fortelle. Ja, for at jeg har tatt litteraturvitenskap på grunnfag på Blindern. Hadde eksamen i vår. Ja. Og da gikk jeg sammen med Vibeke Saugstad, som er popstjerne. Ja. Og så var det en eksamensfest, og vi var en gjeng som fant ut at vi skulle dra og synge karaoke. Og så gjorde vi det. Eller vi gjorde ikke det, vi kom ikke så langt. Men vi kom på karaokebaren, og så meldte jeg og Vibeke oss på. Aha. Og så sto vi kjempelenge i kø, og det ble aldri noe av, for det var mange andre som... Jeg vet ikke, veldig lang kø foran oss kanskje, jeg vet ikke hva det var. Ja. Men vi fikk ikke synge, så til slutt gikk vi.
Men det skal få oppklaring nå, for her kommer nemlig Vibeke Saugestad! Sånn, jeg bare etterligner sånn amerikansk. Og da er det applaus og vil jubel og sånt da. Det var ikke helt rett. Frank Zappa hadde sånne fine greier da. Hei Vibeke, så hyggelig at du kunne komme. Jo, takk for at jeg fikk komme. Vi har nå tenkt å få gjort noe av dette her da, siden det var for lang kø. Å ja, så vi skal få synge nå liksom? Ja. Ja. Så da kunne vi jo altså rekonstruere dette her, og liksom hvordan det ville ha gått. Men da lurer jeg på, hvem skal være sånn dot da? Dot? Ja, de har alltid sånn dot som hopper fra ord til ord, vet du. Den kan jeg være. Ja. Kjør i gang! I was kissing Valentino by a crystal blue Italian stream. But I can't be late, 'cause then I guess I just won't get paid. These are the days when you wish your bed was already made. It's just another manic Monday. Whoa, whoa. Wish it was. It takes me so long just to figure out what I'm gonna wear. Blame it on the train, but the bus is already there. It's just another manic Monday. Whoa, whoa. I wish it was Sunday. Ler du av koringen min? Neida. Nå, Excels snakkbar! Trond Giske, mora mi Eva Thoresen og Arne Berg, velkommen! Takk, takk! God ettermiddag! Vi ble enige om å ta for oss sjampo og hans utspill om å innføre alkohol på ishockeykamper for å få opp stemningen. Jeg har alltid trodd at de folkene hadde vært drita fullt av noe. Det var spillerne eller publikum da vi snakket om her? Det var publikum. Publikum skulle få en halv øl. Nei, da kaster de en flaske på isen og sånn. Det tror jeg ikke noe på. Nei, altså det finnes plastglass da. Ja, ja, ja. Det finnes kanskje med sugerør, ja. Nei, suger. Det går jo å drikke rett av plastglass her, skjønner du, mamma. Ja, det gjør det. Har du aldri sett en halv? Nei, jeg har aldri drikket øl heller, så det er ikke rart at ikke jeg skjønner dette her. Kan du gå på fin vin, da? Ja, mamma er så glad. Kokain? Ja. Jeg skjønte det måtte være. Og så med liten harsklopp. Som man slikker på, vet du. Det ser morsomt ut. Ja, det er det. Men hva skal jeg si om dette forslaget, da? Du som reiser til Nederland og kommer til Amsterdam og kjøper sånne fine sjokoladekaker som du har sånne rare navn som ja, ja, så Marokk og Afghan og sånn. Ja, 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 og det er Marokk, jeg heter det. Ja, kjempegod sjokoladekake. Ja. Mamma blir rumpesjekket hver gang kommer da. Hun ler hele veien til banken og vekster penger. Jeg vokste opp på narkotikapenger. Hvis det er blitt noen folk ut av nå. Ja, ja, det er det. Det er noe min mor ville si, selvfølgelig. De på skolen kjenner. Ja, det er bare hun som sier det. Ja, nå må du passe på. Men skal vi enige om at vi skal innføre alkohol på alle hockeykampene der? Det er samme for meg, for jeg er aldri på en hockeykamp. Ja, du får pengene dine uansett. Ja, der ble du betalt for å sitte her og si hva du... Samme for meg. Det revner det ikke. XL Avdeling 4, Jocke. Är det psykiatrisk avdelning 4? Ja, just det. Det stämmer bra. Ja, hej. Hej. Ja, jag är inne på avdelning 3. Jaha, ja. Hej. Och så undrar jag, kan jag få flytta över till avdelning 4? Vill du det? Ja. Jaha, hur kommer det sig då? Jo, för det, jag får inte kaffen varm. Hur,
Får du ikke kaffe? Nej, jag får kaffe, men den är kall som fan. Det är kallt där inne på trean. Nej, kaffen är kall. Jaha. Och nu står jag nere i ingångspartiet och har sagt att jag vill ligga på trean. Vill du ringa dit? Ja. Om du väntar ett... Jag har sagt till dem att jag inte orkar den här förbannade kalla kaffen. Jag står i ingångspartiet och jag vill in på fyran. Ja, vi ska höra mer om. Ja, och jag är inte hur vem som helst. Jag är norska statsministern. Jaha, norska statsministern? Ja. Okej. Okay, så men... säg till dem att jag inte har den kaffen på den må. Säg till dem va. Okej, okay, det ska hälsa. Tack så mycket. Tack. Hej. Manic Street Preachers, you stole the sun from me. Enda mer filosofia, du stjal solen fra meg. Og er det noe jeg ikke skal se nå? Ja, for jeg har laget noe godt. Du har laget noe godt, ja. Jeg håper det godt. Det noe vi ikke har smakt for. Vi må kjøre jingen da, så fort som søren. Ok. Det smelter. Hva med dette? Ok, jeg holder hånda. Ja, hva med dette? Det er altså da nye matblandinger fra Kristoffer Schau. Det ser ikke verst ut. Nei, det ser ikke så dumt ut. Det er vel egentlig ikke noe annet å gjøre enn å smake på dette. Det er jordbæris med sardin. Ja. I et nydelig kremmerhus. Ja, vi får bare tro til da. Det er jo bare å prøve en bit her, tenker jeg. Ja. Da er det med en hele brislinga. Ja. Ja. Oi, ja da. Det var annerledes. Ja, hva er første inntrykket? Først jeg tenker, så rart det var. Ja. Det neutraliserer hverandre veldig. Det er ikke som du tenker, nå har jeg spist noe rart, men jeg klarer virkelig ikke. Får jeg smake? Ja, for all del. Det er akkurat som om han ikke har spist noe. Skjønner du hva jeg mener? Det er ikke så godt som kornflakes og kaffe, men det er heller ikke så vondt som karbonade med krem. Nei, ene slår ut den andre liksom. Ja, du er enig. Ja. Det er som, ja. Det er ikke smak på. Ja, det er det. Det er materie og antimaterie som møtes. Det er pluss og minus. Dette er null. Ja. Dette er null. Ja. Null er det. Ja, base null. Syre, ja. Den som vi kan ha som matparameter, skal dette stå på midten, så skal vi lage det og se hvor langt ute det er. Kunne det vært noe for bulimikere som ikke vil ha mat? For det er egentlig ikke mat. Nå kommer det, vet du. Kommer det en smak nå, skjønner du? Mm. Den smaken som kommer etter hvert der er ikke så gøy. Du får det litt av det syntetiske fra isen og... Nå kommer den, ja. Og fisken. Den her var bad. Mm. Ettersmaken er ikke så bra. Den direkte smaken... Nei, nå kommer brisling med jordbærsmak, ja. Ja, den er ikke så god. Nei, den var ikke det. Ettersmaken er sant. Den trekker litt ned da. Den trekker litt ned. Men opprinnelig så var det... Åh, nei, det var virkelig vondt også da. Jeg må ta en bit i det for å få det bort. Jeg kan tenke meg at du ville få noen sånn ordentlig fine oppgulp etter hvert med brisling. Sånn, nå ble jeg kvalm. Gjorde det? Ja, for nå vet jeg hva ettersmaken er. Ja. Nå vet jeg hva faktisk. Ja, det gjør det, ja. Det er det jeg faktisk. Har du bøtt? Kom med bøtta. Ja, det klarer ikke. Det var ikke noe unngå. Det var så glatt, dette. Men det var en god start. Ja, han begynte veldig fint, Kristoffer. Han begynte veldig fint. Uff, det var fæl, den der. Uff, det var virkelig fæl, den. Ja. Denne utgåva av XLTV ble også sendt på NRK 1 tirsdag klokka 22.30.